Årets Stensland-stipend går til Bjørn Fredrik Nilsen. Jeg har nominert Bjørn til Stensland-stipendet fordi han er en veldig hyggelig og sympatisk kollega som alltid er villig til å hjelpe hvis du har et problem med for eksempel instrumentet ditt eller andre ting. Jeg har faktisk aldri hørt han si nei til å hjelpe oss med noe som helst. Han er en kjempefin bassist som bidrar mye i gruppa. Og han har mye humor og kommer ofte på en kommentar for å løse opp stemningen når det trengs på podiet. Og det gjør det jo av og til. Og så har han bygget opp et fantastisk fint bassmiljø nå på kulturskolen. Og han får de til å spille bass fordi han lurer de. Han sier at du skal lære deg å snurre bassen. Og da får de lyst til å begynne på bass. Så nå har han elever som gjør det veldig bra, både nasjonalt og internasjonalt. Hi Bjørn. Congratulations with this wonderful news. It's so nice to have you in our section, in our orchestra. You're absolutely great and it's very well deserved. We're proud of you. Kjære Bjørn, gratulerer med Stensland-stipendet. Du er en verdig mottaker av dette. Med ditt gode humør og ditt utrolige engasjement for alt og alle rundt deg, så ser jeg ingen som når deg til skuldrene i å være en bedre mottaker. Kjære Bjørn, gratulerer med Stensland-stipendet. Du er en verdig vinner.